Men dette matchet, vet du hva, jeg har nesten litt lyst til å be Epi gå på do, så jeg kan gi litt coaching. Fordi dette matchet er faktisk så cringe. Du tror Sheik vinner? Bro, hva er det jeg har sagt til deg i sånne 3 måneder? Hva er det som taper alle matcher? Han taper med alle, ja. Jeg har fortsatt fra Gander. Nei, det er even. Ja, selvfølgelig. Ok, jeg skal gi en quick synopsis. Bruk up smash, bruk down B. Fordi dette er en mygg, og du må bruke den myggen med armor ditt. Og electric guard, obviously. Men med en gang denne myggen får en liten støkk fra deg, så bare suger deg dry, altså. Og du får ta det som du vil. For denne greide her, så shit disadvantage, og du blir så fucked av denne av kik. Ok, uptilt, ja. Uptilt, bra kombostarter. Bro, så sykt risky på skjold. Downback. Nei, bro! Det er ingen punish. Wow. Du må ha downback, downback, down forward. Når du får den electricen på kik, du er bare nødt til å gå for electric etter den sidebeen. For du kan ikke gjøre downback, down forward, for de har to frame air dodge. Electric. Ja, for wind garden. Not quite. Du må treffe den ned en lavere. Den er faktisk -3 hvis du treffer den bra. Det var bra. Han vet at han kommer til air dodge, så må ikke gå for electric. Bare gå for sånn en tech chase eller sånn. Up smash. Ok, han får tekken. Bra tek. Ja, dette matchupet er cringe, så jeg føler smerten til Epi. Bare gjør det. Nei, bare gjør Ridge Ride nå. Du heier på Kasse, jeg er på Sheik. Bro, ingen heier på Sheik. Tenk at jeg er... Bias commentary. Tenk å heie på Ove, med mindre det mot Anvil. Tenk å heie på Kasse, ja. Bro, han er sikk. Han taper, du må jo heie på underdoggen, han taper jo. Men uansett, det er electric, take chasen. Ok, han bare går for pin, smart. Jeg så ikke, jeg tenkte ikke på prosentene. Grab, ok, electric. Så ned right on. Den er ille. Du må, den er tricky for. Wind garden. På grunn av DI? Ja, du må reakte på DI-en, og du må treffe med Nirun skikkelig. Den er tight. Altså, komboene er ikke easy. Du må øve på dem, så... Ja. Jeg kødda. Brain dead. Easy. Nice! Smart! Get up attack. Ok, det var ikke rage driven. Du kan ikke gjøre den i luften, fun fact. Du må gjøre på bakken. Ja, chat er riktig. Det er ikke vanskelig å heie på Sheik her. bro, det er literally boller for. Han er Sheik fanboy. Ja, nice temp forward. Han hadde tatt killet, men du må være preemptive med den. Det er det som er synd. Bollefar er riktig. Bollefar, han har bare weird champ takes, men... han har rett i at det er Sheik som vinner i hvert fall. Men Sheik var 2 stock, så plutselig er hun på 151 stock. Ikke sant? Kanskje jeg er busted. Bro, jeg kan ikke engang drepe 150, så bad karakter. Det er så bad. Bro, det er copium å tro at Duckent er den kuleste spillet. At? Duckent er kuleste spillet. Du må være en sprø mann for min av det. Ja. Men han er litt kul da. Han er av og til litt kul. Ok, det er litt witch. Han er av og til litt kul, men det må litt til. Ja, det må litt til. Liksom som Pac-Man. Pac-Man er kul når 10 spiller han. Men når du ser på Sinji-spilleren, da er det snorfest. Ja. Fint å se på campere. Bare... Men min Duckent derimot, den er sikk. Ja, der er Nier. Jeg så ikke, han var ikke her før. Oi, Nier? Ja, så nå... la oss se hvor det går. Bare ikke gå Town & Sheik. Ingen Town & Sheik. Kabana ble det? Jeg håper Epi vet. Does he know? Does he know? Let's go, Sheik! Ok, det er Smashville. Ok, jeg var litt stresset et sekund der. Smashville er litt weird bane. Jeg er ikke personlig fan av den, så... Ok. Bra bane når det er Hazards på. True. Men ikke når det er Sheik du spiller mot. Da er det den verste bane du kan gå. Ja, Hollywood blir... Nå får du en liten cutscene-kombo her, som ikke er kul. Du må vente på noen andre kule cutscene-komboen. Å være med cutscene til Kasse er også mye kulere. Ok, tech chasen. Ja, fikk weaker to backer, det er nice.
Dambi? Åh, nesten. Men en ting han gjør at han gjør dobbelhopp og så Dambi. Hvis du gjør det, hvis du ikke venter med dobbelhoppet, så går du mer ned. Mm. Så det gjør det vanskelig å treffe den. Og der fikk, hva var det hun fikk? Up and drag down? Men ja, nå, den ikke kik. Du har lov til å være like kik, men dette matchet er så ikke gøy. ok. Oh. Så dere bullshit det var? Med kik, hun low profile electric? Ja. What the fuck? Men du har auto turnaround, så du har ikke noe å si. Bro, hvis jeg kunne skrudd auto turnaround, hadde jeg med glede gjort det. Easy. Det ikke no shot. Du liker det ikke? Nei. Det så bad for, eller det ikke, det jo situasjonen der det hjelper, det situasjonen der fucker så sykt over. Nice, grab! Åh, oh, fair grab, true. Gå for det. Når du gjør den der, oh, da. Ja, eller, ja, ja, det den er så irriterende å bli truffet av. Ja, ja, men liksom, bro, bare get up attack, lol. Ja, men når jeg get up attack, så parer du meg. ja, men bro, bare gjør rett ting. Åh, oh, nice! Det drept ikke det, men det god damage. Ok, så du må ikke nå prøve en til. Åh, oh, nei, jeg får svært! Nice. Okay. Nice. Ja, ok. Nei, Ove... Ove, ja. Jeg skal si, jeg håper å si noe positivt, så kommer jeg til Ove. Jeg bryr meg ikke inn. Jeg vil ha biased commentary. Ja, biased commentary. Ja, of course! Jeg, nå er jeg i den zonen, jeg er i den zonen der jeg vil bare biased. Ja, jeg er biased mot... Ja, bra. Det er bra. Ok, back to her, ja. Front off stage. Du kjenner ikke så mye på det. Uppi. Åh, ok! Det funker det jo. F-spannet funker det jo. Dette er even, så... Ja, først måtte få et hit. Oi, se, det tappte ut Casio. GG's. Shake my hand. Altså, nå er det Casio. Det, nå begynner han. Tech-chisen, ja, nemlig. Det, den er litt ille. Fordi Falcon er weird champ i dette spillet. Og det er bare sannheten. Oh, nice tech. Og oh, nå er han død, ja. Yep. Nei, hvis han hadde opp igjen, så er han død. Det var litt rar backer på andre siden av stage. Ja. Ok. Prøver å baite. Ok, jab, jab. Oh, oh. Han er ikke død da. Det er god recovery. Bare gjør det. Ja. Hvis jeg har gjort instantly i stedet for spotten, hadde det funket. Cringe recovery. Åh, oh, gjør det! Ah! Backer. Åh! Oh. Ok, se nå, se nå, se nå. Du står med kanten, shield, og så opp inn og gjør noe. Se, det funket, det funket. Han gjorde det. Ja, ok, nå Neil camper han, han er cringe. Ja, let's go! Bullshit. Woo! Bullshit. Den opp inn er så cringe. Hvorfor drev den? Bro, den er frame-tallen, den er så bad! Frame-tallen er for... Bro! For kjapt, det er for kjapt! Det er kjapt, stopp, kjapt, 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 det er så slow! Det er for kjapt, det er for kjapt, for kjapt. Bro, literally Gan har... Ikke sant, det er for kjapt? Frame-tallen er så bad! Literally all... Literally... Du kan combo inntil den. Ja, det er en annen ting. Men frame-tallen ut av kjold er jo helt patetisk bad. Literally alle karakterer dette spillet har sånn... Plus 15 moves på kjold i Sverige. Nei, ikke da. Men det er sånn, alle har sånn minus. Sånn, 7 at worst i Sverige. Mm. Ok, han er nærmest. Det eneste Casio har er parries. Og parries er broken, så... Literally, guys, slutt, begynner å parry. Det er fucking broken. Han har nærmest av skift. Den er enda verre. Den er frame 5... Nei, den er sånn frame 13, tror jeg. Åh, oh, banger! Ok. Nei! Han gikk tau, han gikk tau! Det er den verste vann mot kik. Ikke la han gå tau. Literally. Oh, ok, ok. Nei, han rekte på DI. Ja, se. Sephiroth er verre. Selv om han også er top 5. Ja, det er dritt å se på også. Ja, men Sephiroth trenger ikke å shielde ting, for han... Du liker jo bare outbase vi. Ja. Nei! Det var sånn. Ja, whatever. Ja, Gandalf har drittskilde Aversen også. Du har sånn... Hva er frame near? Fem? Near? Den treffer jo ikke targets når du er ut av skilden. Jo, frame... Hvis de er høye, så gjør det. Hvis de er høye. Ok, Men ja, jeg sa frame 8 liksom. Og opp igjen går mix-up. Jeg tror den er frame 9. Oh! Ja, det er fortsatt bedre. Ja, men så er det tre frames jump. Nei, den er ikke frame 9 uten jumpscott. Den er frame 9 med jumpscott at worst. Nei. Altså, hvis jeg... Ja, Gen har bad out of shield, det sier jeg ikke. Men, det er, jeg, men poenget er bare hva skal være. Åh, ok, bare DI. På den høyden kan du downera safely og bare få autocancel. Ok. Ok, men jeg gjentar trikset mot... Ok. Ja, han er død. Ok, bra.
Trikset mot Sheik er at du bruker downbe mer, og du bruker up smash ut mer. Fordi literally musa hennes har ikke damage, så du armor gjennom. Mm. Ja! Oh, nei, ikke det! Ikke. Ok. Altså, jo, 40%! Let's go! Oh, what? Hvordan døde han ikke? 30? Alle dør jo på 30. Bro. Men jeg fikk ikke dø. Åh, let's go! Yeah. Oh! Det var litt weak guy, tror jeg, faktisk. Jeg tror hun overlevde. Eller, det var ikke weak guy, det var det ikke. Det kunne vært mye verre, men jeg tror hun kunne overlevde. Nei, ok! Åh! Oh. Det er viktig å kunne gjøre det i lekkene. Åh, det var en litt dårlig side-by, men... det var veldig bra, og down-by. Det var det. Det var en bra bouncing fish. Hvis du vil ha noe som ikke er electric, så bare gjør du backtilt. Du gjør crouch dash cancel down back tilt. Okay, se på det der. Kom igjen, guys. Liker dere det? Det han literally bare får det. Ja, det er bedre enn hva enn han er død! Yeah. Yo, let's go! Bro, det vet ikke bare så cringe. I faen, altså. Electric. Bro, du hadde town til og med. Electric inntil oppi, det er så... Fordi de er dårlige? Så interessant å se på. Skal du gjøre den igjen, da? ok, nå skal jeg spille. Jeg må pisse, da. men BRB. Sorry for bias commentary, men jeg bare greier ikke å være seriøs der. Jeg skal trash-take deg gjennom... Med glede, det er det jeg ønsker. Det er det gøyeste.